opp i tårnet. Ok, skal vi hjelpe deg å telle da? 1, 2, 3. Ok, alle sammen nå. 1, 2, 3. One more. Okay. Og alle som elsker skal de gjøre ett stup til. Det var absolutt en versjon av sykkelklassen som skal gi disse skårene en skikkelig fin applaus. Falta uno, ¿no? Da skal vi gi en skikkelig applaus før vi går videre på neste bil. Det vi nå skal ha er noe som er ganske så mye mer seriøst. Vi skal ha det vi kaller for den flyvende bakken. Og under dette trikset så skal vi ha en av disse utøverne opp i tårnet, og så skal vi sette han på fyr mens han står der oppe. Og siden han må dekke hele kroppen til, så har han ikke mulighet til å se noen ting mens han er der oppe, og kan heller ikke se noen ting han skal hoppe ned i vannet. Så du kan tenke selv hvordan det vil være å stå på en 10 meter og blunde øya og hoppe ned i vannet. Så skal du samtidig være dekket av flammer. Da synes jeg vi skal gi han en skikkelig applaus der han står. Kjenner han hele mot dit han står. Han bare tenker nå. Teorien nå? Prøver å sprøtte opp med all den applausen. Så det var altså jeg synes at vi skal gi en skikkelig stor applaus. Da skal vi til på det siste hoppet under dette showet. Vi skal opp på 25 meters høyde. Sí. Når han kommer opp på 25 meters høyde, så vil han ha 80 kilometer i timen. Og selv om han er så uheldig å lande flatt på mage eller rygg, så vil stoppkraften være det samme som betong fra 12 meters høyde. Skal vi hjelpe noen Guttegrann? Jeg skal hjelpe noen Guttegrann! Det var det! Da tar han fram de siste 13 meter oppover. Så for alle som synes at den er 10 meter eller 5 meter i et svømmehall er høyt oppe, så er det vanvittig mye høyere oppe i lufta. Yo se lo hago, de pie. Tirarme de pie, sí. ¿Desde allá arriba? Sí. No, eso es súper bien, de pie. De pie.
Ella tiene miedo de arriba. What? Max, es la... Halv 8 i kveld.